Så finn et tilnærmet 95% konfidensintervall for theta. Og det vi mener med det, det er at vi lager et intervall mellom to tall, for eksempel A og B. Og så sier vi at det er 95% sjanse for at den egentlige andelen i befolkningen er i det intervallet. Og det betyr at det er 5% sjanse for at det ikke er i det intervallet. Så 95% det er jo 0,95 på desimalform. Og den resterende sannsynligheten da, altså sannsynligheten for at den havner utenfor, det er da 0,05, altså 5%. Og det her, 0,05, det er en verdi vi skal bruke nå, det er det som kalles alfa-verdien for det konfidensintervallet her. Så det er da lik alfa-verdien vi skal bruke. Og det vi er ute etter nå, det er det som kalles en kritisk verdi. For en kritisk verdi, det er rett og slett den verdien som gjør at det intervallet vårt, det er da den andelen vi fant her, som er 0,714. Så det er pluss minus en eller annen kritisk verdi. Og det vil si at vi får et intervall som ser ut som 0,714 minus den kritiske verdien, og opp til 0,714 pluss den kritiske verdien. Så hvis vi finner den kritiske verdien her, så har vi et konfidensintervall for 95%, og vi bruker jo det her for å finne den kritiske verdien. Den kritiske verdien, den er ganske lett å huske, men den finnes også på det her formularket. Her ser vi at vi har binomisk modell, vi har på en normal tilnærming, og der har vi at hele det konfidensintervallet her, det er da den estimatoren som vi fant. Det var jo 0,714. Så har vi pluss minus, der var den, u med subskript alfa delt på 2. Så hvis vi skriver opp det, så den kritiske verdien vi er ute etter, den er lik u med subskript alfa delt på 2. Og husk at alfa er 0,05. Og så skal det multipliseres med kvadratrota av variansen. Og kvadratrota av variansen, det er jo standardavviket. Og vi er jo kanskje kjent med at variansen, det er jo standardavviket kvadrert. Så standardavviket, det er da kvadratrota av variansen som vi har her. Så det vi får da er denne verdien, og vi skal snart komme tilbake til den, ganget med kvadratrota av theta estimert, ganger 1 minus theta estimert over n. Så da tar vi og videre definerer det her. Så den kritiske verdien, den er da u med subskript alfa delt på 2. Alfa er 0,05, så da er vi ute etter u med subskript 0,025. Og så skal vi gange det med rota av alt det tullet her. 1 minus estimator over n. Og den u-verdien her, den finner vi også på, ikke på formelarket, men på de tabellene vi får utgitt. Så her har vi kvantiltabell, og her ser vi alfa-verdi, og vi er ute etter alfa-verdien 0,025, som gir u subskript alfa 1,96. Så det vil si at den her er lik 1,96. Så må vi regne ut det her. Så vi kan jo ta og tallfeste først. Så den estimatoren her, den er jo 714.000 deler, altså 0,714. Så skal det ganges med 1 minus 0,714. Og så skal det her deles på 1000. Så det jeg får da er 1,96 ganger med, hva står det på kalkulatoren? Det står 0,0143, litt avrundet. Og når den ganges med 1,96, så får jeg 0,028. Så her er den kritiske verdien. Og det betyr at det intervallet her, konfidensintervallet med 95%, det er 0,714 minus det tallet her, 0,028, og øvre grense er 0,714 pluss 0,028.
Så det gir jo videre 0,686 med øvre grense 0,742. Så her har vi det konfidensintervallet med 95%. Og det vil si at når vi skal utgi den informasjonen her, så sier vi at det en 95% sjanse for at den egentlige andelen i befolkningen ligger i det intervallet her, altså mellom 0,686 og 0,742. Så den kritiske verdien som vi kom fram til borti her, 0,028, det da feilmargin vi tillater oss med en fortsatt 95% sjanse.